Litt ut på bakken! Bra, slag, kom, kom, kom! Ja, kom, bli med deg! Kom, Eivind, først! Pass på, kom, kom! Her fortsetter slag! Fortsett, gjennom, gjennom, rett på, rett på! Rett på! Eivind, løp inn! Nei, du må ha kommet for lenge! Hvor lenge, Neske? Herre, herre! Jeg skritter, bli med deg! Bra, boys! Bli med opp, bli med opp! Kom an! Trykk etter! Yes, vi er på med en gang! Gå, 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 Theo! Helt opp da, Daniel, kom igjen! Daniel! Det er veldig bra, Hanstad. Bare fortsett å trille nå. Hvor tempo er det? Yes, yes, yes. Bra, Jørgensen. Vis at han har hoppet rundt. Bra! Glimmen, Jakob Jørgensen! Det er veldig, veldig bra, deg. Og der da. Sett vi den da. Yes!